Minst 30 mennesker har mistet livet de siste dagene etter at tornadoer fortsetter å rasere seg gjennom amerikanske sentral- og sørlige deler. North Carolina ble truffet av enda en tornado som ødela hele samfunnet. Ødeleggelsene er vanskelig å få overblikk over. It's gone, except for the foundation. Dødsfall har forekommet i 6 delstater fra Oklahoma til Alabama, og stormen har blåst ned både trær og kraftledninger. Over 10.000 mennesker er uten strøm, og søket etter overlevende fortsetter. En ung mann mistet livet da han hjalp sin venn flykte. Og beboerne som nekter å gi opp har kommet sammen for å hjelpe hverandre med forsyninger. We are a strong town and we're not going anywhere. Ødeleggelsen er størst i Arkansas og Mississippi. Flere tornadoer er forventet å trekke inn over Mississippi, Alabama og Louisiana de kommende dagene.